Hei og velkommen til Trøndertun sin aksjon for Lions røde fjær. Mitt navn er Stella. Og mitt navn er Markus. Gjennom den kvelden her skal vi følge oss gjennom en rekke utrolige musikk- og danseinnslag. Og i tillegg får vi besøk av to gjester som begge har et forhold til røde fjær. Som elever på Trøndertun Folkehøgskole kan livet lett bli litt selvsentrert med mye øvinger og forbedring av en selv. Men i år vil vi bruke vår kunst på å hjelpe andre. Derfor har vi nå for første gang satt i gang et samarbeid med Lions og deres aksjon Røde Fjær, og er nå stolte av å kunne presentere et spektakulært show for dere, og til støtte for dem. Og målet med aksjonen er altså samling penger til Røde Fjær, og som Lions selv beskriver det, er Røde Fjær et nasjonalt krafttak for en god sak. Og akkurat nå jobber de med å få bygget et familie- og kompetansehus på Beitostølen helsesportsenter. Og det er en rehabiliteringsinstitusjon som tilbyr funksjonshemmede barn, ungdom og voksne mulighet til å leve et aktivt og sosialt liv med arbeid, kultur, idrett, friluftsopplevelser i fokus. Og alle pengene som samles inn går til deres sak, og det vil være mulig å donere penger gjennom hele streamen. For å gjøre dette kan dere vippse til nummeret som står nede på skjermen. I tillegg vil alle som donerer penger være med i trekningen av tre kampanjebilder som Lions har donert, til en verdi av 1600 kroner. Den heldige vinneren av disse bildene vil bli trukket førstkommende onsdag den 11. mai. Så Markus, skal vi bare starte programmet? Ja, det synes jeg. Ja, men jeg tror jeg kanskje vi starter med litt musikk, ja. Skal vi gjøre det? Ja, jeg er enig i det. Musikk hadde vært kult. Ja, jeg har hørt fra en liten fugl at vi får besøk av noen fantastiske musikere. Her er Funky Feather med Dr. Funk. So lend your ear, listen, and I'll fill your prescription, and I'll tell you when it's time.
Tusen takk til Funky Feather. Det var flott. Jeg begynte å tenke på en litt sånn litt merkelig opplevelse jeg hadde på vei til jobb i dag. Altså? For da jeg gikk til jobb, så jeg først på bakken en hatt med mye penger. Ja. Og så like etterpå var det en mann med en gitar som kom springende etter meg. Det var veldig merkelig. Veldig merkelig. Men, vet du hva jeg har lyst på nå? Nei, hva da? Jeg tenker det hadde vært kult med litt mer underholdning, litt mer musikk. Helt enig. Ja. Da skal vi få høre David Purple med låta Soldier of Fortune, etterfulgt av Mathisen Band med låta Why Did You Have To? Thank you.
Why did you have to go ahead and meet me? For I was gone before you even said hello. I wish you'd come when the sky was blue. Now leaves are yellow. Why did you have to go ahead and meet me? I was doing fine without a worry or a care. Now I spend my days looking over my shoulder in case you're there. Why did you have to go ahead and meet me? Dream, I wish that I could stay in when I wake. Feels like the hottest day of summer, but they close the lake. Velkommen tilbake til Trønderturens aksjon for Røde Fjær, og veldig bra spilt, Markus. Tusen takk. Vi er jo så glade og stolte over at vi kan jobbe med så mange flinke musikere. Og dansere. Ja, og dansere selvfølgelig. Og med det vil jeg ønske velkommen til Nora og Live med sin Dance Brother.
under my skin. Make sure you try to conjure the wind and ease my mind. Wow, det var jo helt nydelig, eller hva, Markus? Stella, jeg er her. Stella er her. Skal spille neste låt? Ja, det er jo sant. Ja, hjertelig velkommen til Markus og hans låt Big Brother. Etter det kommer Caroline med hennes låt Never Losing Faith. Husk også at Vipps-nummeret står nederst på skjermen, og alle bidrag til Røde Fjær setter stor pris på. Kjør på, Markus! Takk. So the case is still the same, the match is on to find your aim. Your defense is not as weak as the last time, 'cause it's trained, so don't freak out. Please don't freak out again.
told you last time it's just temporary, 'cause I know you. But you said this time it's real, I know, but who was right? I always am. But if you think it will last, just hear what I say. I'm your inner big brother, and I'll tell you, it's not forever, it's just a match, and you will win. Whoa, here's a piece of advice, look at your previous games. If you pass too much to the defense, find some new tricks and fool your opponent. But if you think it will last, just hear what I say. I'm your inner big brother, and I'll tell you, it's not forever, it's just the match, you will win. Whoa. I'm your inner big brother. But if you think it will last, just hear what I say. Not forever, it's just a match, and you will win. Whoa. Find your inner big brother, and you will win. Find your inner big brother, and you will win. Sometimes I feel really insecure. I usually feel unsure. It's about my looks, my life, and way of words. I know this sometimes hurts. Nowadays I found a way of coping, a way to feel alright most of the time. So now I hold my head way up high. I'll never falter my fake smile. You'll never see me truly cry. But at times when I feel sad, lost, and lonely, I recall to what my therapist used to tell me. So I wrote in my journal that I'm never losing faith.
but I can do with another heartbreak. Though I get let down, I'll come around at the end of the day. It says in my journal that I'm never losing my faith. My faith. Never losing my faith. Ooh. A nice voice to speak with and people who talk through the day. You got so much to say, and now you're too afraid. Staring at your own reflection, leaned against the sink, wondering what people think while you out for a drink. And now you're out there in the world, but you don't see your path. For all your hopes and dreams went out. But as you keep fighting the storm inside your clouded mind, you'll see that one day the sun will shine. So at times when you feel sad, lost, lonely, just hold on and you will find a way to be happy. Like I wrote in my journal, I am never losing faith. I know mine's fragile, but I can live with another heartbreak. Though I get let down, I know that I am stronger this way. Says in my journal that I'm never losing my faith. My faith. I am never losing my own damn faith. My Vi har litt tekniske problemer akkurat nå, men vi er tilbake snart. Kan jeg fortelle en liten historie fra vei til jobb i dag? Ja, det kan jeg gjøre. Jeg var på vei til jobb, som jeg sa. Og så var det litt artig fordi at jeg så to TV-er som gikk over veien. Først gikk han inn over veien, og så kom andre TV-en over. Nei, kom ikke helt over, fordi han ble påkjørt. Og da vet du hva andre TV-en sa da? Nei. Kom igjen da, flatskjerm. Ble du flat, vet du, når du ble påkjørt. Ja, han ble kjørt på. Det var jo ofte det. Så det var bra. Det var bra. Men...
and dogs. Gibbons and frogs. Trees and flowers. Rocks and hills. Cats and dogs. Gibbons and frogs. Night Tripper med låta Frogs. Nå er det endelig duket for vår første gjest. Han har vært medlem siden 1997 og er nå president i Lions Melhus. Ta vel imot Torstein Løvseth! Tusen takk! Tusen takk! Ja, tusen takk selv for at du ville komme. Tusen takk for at du ville komme, ja. Du, Markus, du var litt av et talent. Du er tusen kunstner. Ikke dårlig. Det var koselig da. Ja. Takk. Stella var veldig flink. Ja, men velkommen til oss. Takk for det. Og kan jeg først og fremst forklare hva er Lions, og hva går din rolle som president ut på? Ja. Jeg vil forklare litt om Lions først. Lions er en verdensomspennende organisasjon. Vi er representert 200 land. Totalt er vi 1,3 millioner medlemmer. Og vi er verdens største humanitære serviceorganisasjon. Så vi er stolt av å være det. Dessuten så er vi, hvis jeg tar det ned til Norge da,
I Norge så er vi 370 Lions-klubber, fordelt på hele landet da, og totalt 8500 medlemmer. Ja. Lions Melhus, som vi er i nå, vi er 20 medlemmer, og vi har vært representert, eller vi har vært startet i 1978, så det har vært en spennende klubb å jobbe i. Ja. Hva er det du gjør? Hvordan er din rolle som president? Ja, jeg jobber jo som leder for klubben da. President høres jo litt voldsomt ut, men jeg er jo stort sett en leder som skal dra i tråden. Og vi, alle de pengene vi samler inn, ja, det går til veldedige formål. Både mest lokalt, over 50% av pengene vi samler inn, går til lokale, lokale gode formål. Så det synes vi er veldig stolt av. Hvis vi skal gløtte litt tilbake til Lions Røde Fjær nå, da, så kan vi si det at denne aksjonen i år går jo til et veldig godt formål. Og det er jo da utbygging på Beitostølen. Det som er artig med Beitostølen er at den første Lions Røde Fjær-aksjonen som ble startet, det var i 1966. Og det var også donert til Beitostølen, og det var årsaken til at Beitostølen hele tatt ble etablert. Det var den første Lions Røde Fjær-aksjonen. Det ble samlet 8,3 millioner i dagens nåverdi i 1966, så er det 80 millioner kroner totalt som kom inn den gangen. Så vi er veldig stolte av det. Ja, det skjønner jeg. Ja. Hva er det dere har gjort for å bidra til aksjonen her da, i Lions? Disse aksjonene var jo ikke enkel å gjennomføre i disse koronatider. Det har vi jo hatt trøbbel med. Det er derfor det står Lions Røde Fjær 2020. Vi skulle starte på aksjonen i 2020, og alt ble jo utsatt. Vi skulle ha en kjempestor innsamlingsaksjon nå i februar, 22. februar, hvor dere på Trøndertun og skulle være med oss på en innsamlingsaksjon med bøsser og så videre. Den ble jo kansellert. Og vi er veldig glad for at dette arrangementet her nå da, gjennomføres. Liksom når vi har slippet opp litt fra koronaen, så det er jo kjempeartig. Så dere er veldig ok at dere vil gjennomføre det. Det setter vi veldig pris på, så den er grei. Ellers når du driver en sånn veldedig organisasjon, så er det jo liksom, vi får jo veldig mye søknad om gode formål, og vi vurderer søknaden, og vi liksom bevilger penger etter hvert som vi klarer å få inn penger, da, for det er sånn, vi jobber i Lions. Ja. Hvordan er det folk der hjemme da, kan hjelpe til i denne aksjonen? Jo, det kan vi, jeg har med en gave da, til selve aksjonen, og den vil jeg bruke litt tid på også. Vi er så heldige i Lions Klubb Melhus at vi har en kunstner som heter for Jan Berg. Vi i Lions Klubben i Melhus har donert tre sånne trykk. Dette er det offisielle Lions Røde Fjær-bildet som ble antatt av vår kunstner Jan Berg. Dette selges over hele landet av alle Lions Klubbene. Dette trykket her koster 1600 kroner. Og det vi gjør da, det er at vi lodder ut tre, vi har donert tre sånne bilder til deres aksjon, slik at alle dem som betaler med VIPs nå, betaler inn på VIPs, er med på trekningen på ett av de tre bildene. Den trekningen foretar vi nå på onsdagen førstkommende, når vi vet at vi har fått inn alle beløp, så det er liksom litt ok, og det her bildet har en symboltung verdi, det er inngangsparti på Beitostølen. Vi har med fjellformasjonene på Beitostølen i bakgrunnen. Vi har med grunnleggeren av Beitostølen, Petter Erling Stordal, en veldig kjent person. I hvert fall for besteforeldre generasjonen deres. Så han er en veldig kjent person, og like han har vi med Lions og den røde fjæra. Så det her er vi veldig stolt av, og håper at dere som nå ser på dette her, er med å støtte på det VIPs-nummeret. Ja. Og da vil dere automatisk være med på trekninga, om dere betaler 10 kroner eller et større beløp, det får dere så vær. Så det er vi veldig glad for. Ja, da, tusen takk til deg. Da må vi videre, dessverre. Men tusen takk for... Men jeg har en opplysning til. Du spurte meg, vent du, at jeg har jo litt sånn online. Hva har kommet inn så langt på aksjon? Ja.
Liksom, hva, her har vi vært en, vi har holdt på i tre kvarter nå, har vi ikke? Ja. Jo, og vi setter jo, vi er jo litt sånn fremtidsorientert, men du er nå klart å følge med alt på det VIPS-nummeret, 591271. Der har det kommet inn, og så er vi startet klokka fire, da har det kommet inn nesten 11 000, det vil si 10.777 kroner, og kommet inn allerede. Wow. Det er jo veldig bra. Det er helt fantastisk. Så det er kjempebra, så jeg tenkte liksom på det, hvis dere som er 130 elever, liksom, og, ja. Og dere har foreldre, og dere har besteforeldre, og alt mulig, så jeg regner at hvis den bidrar med en liten skjerv alt sammen, så blir det mye penger av det. Altså. Ja, det blir det. Støtt aksjon. Det er veldig flott. Støtt aksjon. Mm. Okay. Tusen takk for at du kunne komme, Torsten. Okay. Det var veldig snitt. Og da er det på tide med litt mer underholdning. Hvis jeg skulle ha fått tre ønsker akkurat nå, så tror jeg hadde vært med jazz. Jazz. Og det må bli jazz det siste. Ja. Så da kan jeg ønske velkommen til Ken, som skal spille Footprints. Thank you.
Tusen takk til dere. Jeg blir aldri lei jazz, Stella. Nei, ikke heller. Og godt er det, for senere i programmet får vi enda et jazzband. Men først skal vi høre Skymeria med deres låt Systematic Mess, som blir etterfulgt av Willy Wankers med låta Murstein. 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 Det er gøy. Husk også at Vipps-nummeret står på skjermen nede, og at alle som bidrar er med i trekningen av de tre flotte kampanjebildene som er donert av Lions. Ja. Og trekningen vil foregå på onsdag, altså. Og tre flotte kampanjebilder. Det minner meg veldig om en nyhetsartikkel som jeg leste i går. Mm. Der sto det at nyere forskning viser at mennesker spiser flere bananer enn apekatter. Og det synes jeg er veldig merkelig, for jeg kan ikke huske på sist jeg spiste en apekatt. Ja, det er veldig rart. Men nå skal vi høre Willy Wankers med Murstein. To say it.
ready for action. Good starts to shake. And a supplemental chain reaction left it awake. Primal instinct kicking in. The caveman takes control. Raging on adrenaline. Like an enemy. Det var Willy Wankers med Murstein. Men hvordan går det med deg, Markus? Koser du deg? Nei, skal vi se. Markus. Ja, det er deg. Ja, jeg koser meg, Stella. Ja, så bra. Koser du deg? Nei, jeg koser meg masse, men ja, det er bra. Det hadde kanskje vært på tide med en vits igjen. Er det en vits? Er en vits. Ja, Markus. Ja. Eller, ja, det er en historie fra jeg gikk til jobb i dag.
Mye som skjedde på veien til denne jobben. Ja, det er alltid mye som skjer på vei til jobb. Så så jeg en sjau som sto og dansa i veikanten. Ja. Og vet du hva man kaller en dansende sjau? Nei, hva kaller man en dansende sjau? En ballerina. Jeg skulle gjerne fortalt en vits jeg også, men den blir nok ikke like bra som din, Markus. Nei, det tror jeg også. Så jeg kan heller si at det kommer et band jeg liker veldig godt, nemlig 3-3 med låta Falling in Between. Tusen takk til 3-3. Liker du dem like godt nå, Stella? Nei, jeg tror nesten jeg liker dem enda bedre. Ja, det gjør jeg også. Og det minnte meg faktisk veldig om da jeg gikk til jobb i dag. Så ja. Gikk jeg forbi to trær som sto og slåss.
Og det var veldig jevnt, men det ble uavgjort mellom de to treerne. Det ble 3-3. Det er veldig passende med tanke på at bandet het 3-3. Ja, det er det jo, for så vidt. Nå skal vi faktisk få et nummer med både dans og musikk. Her er salongen med et cover av Radioheads nydelig låt Weird Fishes. Follow where you lead.
dans og musikk, Stella. Finns det noe bedre? Nei, det gjør nesten ikke det. Nei, det gjør ikke. Og nå er det endelig tid for enda en gjest. Sammen med sønnen sin har hun vært på Beitostølen helsesportsenter 3 gang de 2 siste årene. Og hun har skrivet 5 låter i løpet av livet sitt, der 3 av låtene handler om saus. Hjertelig velkommen til Jorunn Merete Frengen. Hei. Så hyggelig at du kommer. Hallo. Ja, velkommen til oss, Jorunn. Jo, takk for det. Hvordan går det? Det går bra. Ja, kjempefint opplegg dere har her. Ja, tusen takk for det. Du har vært på Beitostølen flere ganger. Kan du fortelle litt om erfaringene deres med det her? Ja, for oss som familie da, så har det vært helt, ja, egentlig litt sånn en døråpner. Vi har sett masse muligheter etter vi har vært der. Og det har de som jobber på Beitostølen hjulpet oss til å se. Sønnen min, han er blind, sånn at det er ikke naturlig for han å være med i vanlige fritidsaktiviteter. Vi må alltid tilrettelegge. Og så blir det, kan man ha det lett for å tenke at ja, det er ikke sikkert han kan være med på eller noe sånt. Men når vi har vært på Beitostølen så ser vi at det er ingen begrensninger. Det er bare muligheter. Vi får til det meste bare ved tilrettelegge. Så det har vært kjempefint. Mm, det er veldig fint. Kunne du fortalt litt om hvordan en typisk hverdag der ser ut? Ja, da, vi er der som regel 3 uker av gangen. Og da står vi på morgenen og spiser frokost sammen med en gruppe vi hører til. Og da er det fullt kjør for sønnen min. Han skal antageligvis i gymsalen, og han skal ha en økt i bassenget. Og så er det lunsj, og så er det fellesaktiviteter med oss foreldre eller ledsagere etterpå. Og da er vi enten ut på ski, eller alpint, eller skøyta, eller så er vi ute på ridetur. Hundesledetur kan jo også være. Altså, det er masse forskjellig som skjer. Og alle finner på en måte sin ting som de liker godt der. Det er så variert at selvfølgelig man må være med på det meste, men det blir jo selvfølgelig noen favorittaktiviteter. Så alle liker godt å være der, selv om det er ganske krevende fysisk for en 10 år gammel gutt. Det er aktivitet fra morgen til kveld. Ja. Så etter ja, vi har vært ut og på aktiviteter, så er det middag. Og da er det egentlig, da er det valgfritt da, med et fritidsprogram på ettermiddag kveld. Så da er det noen formingsaktiviteter, det kan være karaoke eller quiz eller ja, litt forskjellig. Så, men der også får de oppleve å være sosial. De møter barn på samme alder. Med, det kan være forskjellige typer utfordringer, det trenger ikke bare være syn. Men de opplever at ja, men det unormale blir normalt der. Og det er ja, kjempefint. Det er veldig fint, ja. Mm. Hva dere har tatt med dere videre fra opplevelsene dere har hatt der? En ting er nå at sønnen min kommer hjem med påfyll som han tar med seg i hverdagen. Han er blir en sterkere gutt av all fysisk aktiviteten. Men han og vi har også fortsatt med ridning. Han skulle for aldri i verden sette seg opp på en hest før vi var på Beitostølen. Men det har han fortsatt med, og det gjør han 1 gang i uka. Og så har vi mannen opp til å dra på klatring, for det er også et tilbud på Beitostølen. Så det har vi også fortsatt med til en viss grad. Nå har korona ødelagt litt for oss der, men han fortsetter med det. Har lyst til det. Er kjempetrygg i basseng som vi... Ja, det er en kjempefin familieaktivitet da. Så det er mange ting vi har lært oss der, og teknikker for hvordan det kan fungere for både han og for oss som familie da. Så det er kjærkomment. Mm, veldig bra. Og til slutt, hvorfor mener du at folk der hjemme burde støtte denne aksjonen? Jeg synes alle skal ha like muligheter, og alle har sine drømmer. Og Beitostølen er med å hjelpe dem som må ha litt tilrettelegging til å gjennomføre sine drømmer. Og ikke minst det som Røde Fjære Aksjon går til, da, det familiesenteret. En ting er at vi foreldre får være der og lære oss å ledsage vår egen sønn. Men sønnen vår har også en lillebror som ledsager minst like mye som oss foreldre. Derfor er denne Røde Fjære Aksjonen betyr veldig mye for oss. Altså. For, det er viktig at søsken og at vi får kanskje være der som en familie. Det er kjempeviktig.
Ja, helt enig. Tusen takk til deg, Ulm, for at du kunne komme. Bare hyggelig. Tusen takk. Nå er det klart for enda mer musikk, så her kommer Olive pluss mange flere med et cover av låta Shotgun. Shotgun, cause I don't have a license. Looking at the other kids, I'm not really like them. Shotgun, don't care who we hear driving. I cry a little less, getting better at surviving. Everybody's going to a party, I think that they forgot to invite me. Shotgun, cause I don't have a license. We'll take you for a ride, but I don't even have a bike, man. Such a long time ago, far away, still feels like yesterday. I try to fit in under my skin and believe that I can be something. They didn't want me to be too much, but less wasn't enough. I had a friend with a car that I liked. He was nice and like the other guys. Shotgun, cause I don't have a license. Looking at the other kids, I'm not really like them. Shotgun, don't care who we hear driving. I cry a little less, getting better at surviving. Everybody's going to a party, I think that they forgot to invite me. Shotgun, cause I don't have a license. We'll take you for a ride, but I don't even have a bike, man. Such a long time ago, we don't talk anymore, but I remember you. Side by side at a time, we were taller than all the guys that went to school. Never thought we would fall in love, cause love was just for fools. I was drunk one night, phone fight, but yeah, I still remember you. Shotgun, cause I don't have a license. Looking at the other kids, I'm not really like them. Shotgun, don't care what we are driving. I cry a little less, getting better at surviving. Everybody's going to a party, I think that they forgot to invite me. Shotgun, cause I don't have a license. We'll take you for a ride, but I don't even have a bike, man. Shotgun, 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 shotgun. We'll take you for a ride, but I don't even have a shotgun, shotgun. Shotgun, cause I don't have a license. Looking at the other kids, I'm not really like them. Shotgun, don't care what we are driving. I cry a little less, getting better at surviving. Everybody's going to a party, I think that they forgot to invite me. Shotgun, cause I don't have a license. We'll take you for a ride, but I don't even have a bike, man. Shotgun, shotgun. Shotgun, shotgun, we'll take you for a ride, but I don't even have a shotgun, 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 shotgun. Ja. Det var Olive med låta Shotgun. Veldig fint. Ja, det var veldig fint. Og vi vil minne om at det er fortsatt mulig å vippse penger til Røde Fjær på det nummeret som står nederst på skjermen. Og alle pengene vil jo så klart gå til å bygge et familie- og kompetansehus på Beitostølen helsesportsenter. Ja, og det setter vi veldig stor pris på. Men nå, Markus, er det klart for enda mer jazz. Oh, yes! Ja, det blir aldri nok jazz, og ikke nok med det. Etter det skal hele danseklassen vise sin dans lytte innover. Ja. Så det blir jo veldig spennende. Ja, det blir flott.
Hvis du krysser en klovn og et virus, Nei. Da får du syk humor. Ja, da er vi klare for Nett med låta Nika's Dream. Pam, pam, ba-da-pam, pam, ba-di-pam, ba-da-pam, pam, di-pam. Pam pam ti pam pam dam pam pi pam.
Det var veldig flotte innslag, og nå begynner vi å nærme oss slutten. Men først har vi fått med oss Torstein Løvseth og vår rektor Tormod Gjersvold i studio. Så skal dere få se noen ord. Skal vi få se noen ord, ja? Flott. Jeg føler jo det at jeg kan jo ikke reise fra Trøndertun før jeg har gitt dere en gave for det flotte arrangementet dere har gjort.
Jeg blir jo stolt av dere, for jeg ser jo dere alle sammen går med rød fjær også. Og vi som jobber så gærlig med Lions røde fjær, liksom at vi ser 100 elever her gå rundt med rød fjær. Da blir jeg stolt. Da blir jeg glad. Så Tormod, jeg vet at her legger det mye innsats bak. Hektisk øvelsesuke. Så jeg vil nå gi bort et bilde også. Og det vil jeg gi til deg, Tormod, rektoren oppe her. Og jeg skal ta det med hjem, og skal ramme inn til deg også, så slipper du det også, ikke sant? Ja. Så vær så god, Tormod. Dette er det offisielle, eller det kampanjebildet som da vi selv i vår egen klubb, rundt omkring hele landet. Jeg må si det med samme harde, jeg glemte av en ting. Det var jo det at det bildet her er jo mulighet til å få kjøpt også, altså. Sånn at hvis dere går inn på Lions Røde Fjærs hjemmeside, så finner dere prosedyrer for hvordan dere kan kjøpe dette bildet her. Det går til en veldig god sak, som vi nå har hørt flere har sagt. Veldig stolt av det. Vær så god, Tormod! Tusen, tusen hjertelig takk. Da vil jeg ta imot dette bildet her på vegne av hele Tønnertun. Gjør det. Jeg sitter jo her og er veldig, veldig stolt. Og det håper jeg at det er 136 elever som er også, for du vet jo at på Tønnertun så driver vi med musikk og dans. Og det har vi sett. Der er han trygg, men de driver med TV nå. Og det her har vi gjort helt uten TV-opplæring. Det her er han stilt i stand, helt på eget initiativ. Jeg har jo jobbet i TV i en 10 års tid. Jeg kunne jo ha gått inn her og styrt og ordnet, men jeg tenkte, her er stole på elevene, her klarer de. Og det har de virkelig gjort. Så jeg håper at rundt omkring nå i de 1000 norske hjem, så applauderes det akkurat nå for Trøndertun og for denne fantastiske elevflokken som har vært med å løfte det her i flokk. Og det her bildet skal vi henge opp på en synlig plass. Ikke på skolen, ikke på kontoret mitt, men en plass der alle sammen kan gå forbi, og så kan de se på det, så kan de tenke på at det her var noe vi gjorde sammen, og løfte en flokk for å hjelpe andre enn oss selv. Takk. Det var veldig flott gave. Det, ja. Da skal vi ha noe musikk, sikkert, Markus? Da skal vi vel ha litt musikk. Hva tenker du, Stella? Ja, jeg fikk jo skikkelig lyst på noe godteri. Gjorde jeg? Ja. Ja, men jeg kan jo forstå det. Det er jo trøst av et lørdag. Ja, det er jo det. Hvilke godteri har du lyst på det? Nei, kanskje noe Simon? Ja, men det er jo veldig flaks. For nå får vi kveldens siste nummer. Falske venner med Simon! Simon! Thank you.
over arkene mine, Markus. Det var Simon, og det smakte veldig med litt Simon nå, må jeg si. Ja, det var veldig godt. Jeg tror Simon favorittgodteriet mitt. Altså. Ja, det er jo veldig fint å avslutte med litt lørdagsgodt. Ja, det var jo dessverre alt vi hadde for kvelden. Men hva har du fått ut av aksjonen her, Stella? Nei, det er jo veldig fint å bli litt mer opplyst om røde fjær og hvorfor vi gjør dette. Det gir jo hele opplegget mye mer mening og er veldig hyggelig å kunne bidra til å samle inn penger for en så god sak. Hva med deg, Markus? Absolutt. Jeg er helt enig i det du sier. Og det var veldig flott å få intervju med to personer som har et forhold til organisasjonen, og få høre hva de har å si om det. Det var veldig flott. Og jeg håper alle hjem der donerer litt til Lions på nummeret som man kan se nedfor her. Og vi kan jo meddele at vi har samlet inn hele 18.820 kroner. Det er jo som kjempebra. Som er helt fantastisk. Tusen takk til alle som har donert. Og det vil jo fortsatt være mulig å donere etter sendingen også. Og alt går så klart til Lions og Røde Fjær. Ja, tusen takk til alle gjester og musikere og dansere. Og en stor takk til Sparebank 1 i Melhus og Melhusbanken, som har vært sponsorer og sendt inn bidrag til Røde Fjær og aksjon. Tusen takk til alle der hjemme, og ha en fantastisk lørdag videre. Takk for oss.